Hei, jeg heter Øyvind, jeg kommer fra Klærne Detalj Edge, her med kollega. Marianne heter jeg, og det her The Funk Race Challenge. Men før vi presenterer hotellet, så skal vi spise en chili. Okay. Alex. Okay. Nei. Kjempebra hotell. Fantastisk lokalisert. På kaja midt I sentrum. Mm-hmm. 290 rom. Okay. Kitchen table. Restauranten vår. Øyvind. Fantastisk restaurant. Mm. Mange spiser burgere, men det de ikke vet at vi har fantastisk mange andre gode retter der. Det som kult med Gjerts, det jo at vi blir Nord-Norges og Tromsøs nummer 1 hotell. Alle vil jo bo hos oss, Marianne. Ja, alle vil bo hos oss. Ja. Det faktisk over 10 år siden jeg har grått. Bare få det ut, Øyvind. Ja. Det godt. Jeg tror Øyvind har det verst. Jeg føler at jeg bare lyst til å drikke vann. Ja. Jeg har det egentlig greit, men det svir veldig ja, akkurat I fremst I munnen. Men jeg tror han har det litt verre enn jeg har. Den sterkeste jeg normalt spiser fårikål. Og så får jeg det her inn I munnen. Jeg smelter ingenting. Hm? Jeg smelter ingenting. Jeg prøvde. Jeg måtte prøve det ut. Men likevel, jeg dør. Åh. Jeg hadde ikke så lenge I munnen før jeg måtte spytte ut. Du kan få. Nei, takk. Jeg får mer. Ikke mer her. Mam. Susanne Øyvind skal spise en til, chili. Jeg dør. Det går bra. Hva er leppene mine pumpe? Vi startet med en vannlekkasje dag 2, og det var ikke så lett for Dag 2 etter åpningen, vi hadde en fantastisk stor vannlekkasje. Mm. Til dag 3 så har vi aquaparty. Og gjør om noe som var litt negativt til en fantastisk suksess. Og Petter Stordalen kommer opp og hjelper oss å lage. Det var faktisk det jeg husker best. Jeg må jo si også sånn som de tingene vi har gjort personale sammen. And here are the fun facts. Øyvind syng mye. Nei, Oi. Sorry. Han har et skjult våpen, holdt jeg på å si. Våpen. Han har en mikrofon, og det hans tommel. Kan vi få mer is? Jeg liker at du gråter. Jeg vil jo, personlig så vil jeg anbefale Lars Nymo Trulsen I Sparebanken Nord-Norge å prøve det her. Han such a pussy, så han burde egentlig prøve det. Kanskje han også gråter på film, sånn som jeg gjorde nå. Ikke grått på 10 år, og plutselig så skriker jeg som en liten baby her. Nei, jeg gråter jo ikke greit, men jeg føler at jeg har en tann som på tur ut. Jeg har faktisk 2 babyer, de har akkurat fått tenger dem også. Så det artig at du har fått tenger. Jeg har aldri erfart noe lignende som det der. Ikke heller. Og at det vi ble sagt, vi skal bare tygge litt kort på det, og så skal vi svelle det. Min chili ligger der, og den klarte likevel å ødelegge meg. Min ligger også der. Men det gikk bedre med meg enn med det, tror jeg. Ja. Jeg har vant til litt sterk, mer sterk mat. Det viktig å huske på at møteplass vil ikke bare si en fest eller å komme ned dit. Det jo hele konferansesalen, at kommer folk fra hele verden og Norge og møtes til konferanse, bor på hotellet, spiser kitchen table, at det hele pakka. Og det vi veldig stolte av det da.
Nå har vi fått en ny rett til Kitchen & Table. Det blir bra. Tusen takk for at dere ser på The Funky Glaze Challenge. Og husk å legge igjen en kommentar og like og dele videoen vår. Spesielt for at han Øyvind gråt. Øyvind, jeg skal på jobb. Det er jeg som bestemmer det. Vær med og støtt de lokale bedriftene i Tromsø. Gå inn og like Clara Taliers side. Også ta en titt på de andre videoene som er lagt ut hos de andre. Enjoy! God, that was a feeling! Feeling! After 3 seconds. It was just 5, it was... But I'm so glad that you were more worse than me.